Mexiken? Ja! Så bra! Velkommen til julegrantenning. Hvor mange dager er det til jul? Kan dere si det med ett ord? Men det er ikke lenge til. Er det noen som gleder seg til jul? Hæ? Ja! Hva? Ja! Det gjør vi. Vi gleder oss til jul. Så fint å se så mange mennesker på ett sted. Kjempeflott. Vi skal tenne juletre om ikke så lenge. I kveld så skal det være litt julesanger. Og det skal være en dame som heter Kristine Akselsen, som skal synge litt. Og så håper vi at vi skal tenne juletre. Det blir fint. Da så kommer ordføreren i den nye Kristiansand og skal si noe fint bort til oss. Jan Oddvar Skisland kommer og skal ha en appell. Thank you.
alle sammen, små og store, forventningsfulle innbyggere i Kristiansand. Først har jeg lyst til å si tusen takk til Frelsesarmeen som lager dette flotte arrangementet. Vi skal holde en liten tale, og så skal vi telle ned og se om vi får tent juletreet. Kristiansand blir snart en enda større by enn det vi er. Enda flere store og enda flere små, med nye forventninger og nye ønsker for fremtiden. Sammen skal vi gjøre Kristiansand til noe enda bedre. Noe enda mer inkluderende og rausere. For det er i fellesskap at vi er best. Det er sammen vi er sterkest. Adventstida som vi nå har gått inn i, en tid hvor vi forhåpentligvis kan senke skuldrene litt, dyrke tradisjoner, og hvor vi kan prioritere kvalitetstid med familie og venner. En tid hvor hverdagens jag etter stadig mer kan lukkes litt ute, og julestemninger kan få lov å slippe inn. Det er en tid for barn, og for å kanskje også finne barnet i oss selv. Advent og jul er som et stort rom fylt med ettertanke, med nestekjærlighet og med omtanke. Som i alle andre rom så finnes det også noen mørke kroker. Kroker hvor lys ikke alltid slipper like lett til. For noen så er ikke denne tida en god tid. Det er noen som gruer seg til jul. Noen har kanskje noe de strever med, eller kjenner på dårlig råd. Noen har kanskje ikke så mange rundt seg, eller et fellesskap å høre til i. Det kan være mange grunner, men da kan det være godt å tenke over hva som egentlig er julas budskap. Det er langt mer av noe helt annet enn dyre pakker og julebord. Det handler om håp, det handler om omsorg, det handler om fred, og det handler om trygghet. Kanskje ikke først og fremst for oss selv, men for våre neste. Noen ting koster svært lite, men gir så utrolig mye. Et vennlig smil, noen hyggelige ord, kanskje en uventet telefon eller en invitasjon. Kanskje bare litt av tiden vår. Det handler om å slippe lyset til. Det handler om å hjelpe hverandre til å flytte på det som står i veien for det, sånn at det store rommet som denne tida er, blir et godt rom for alle å være i. Og et sted hvor vi i fellesskap lyser opp for hverandre. Kjære kristiansandere, det er umåtelig flott å få være med på denne markeringen sammen med dere. Vi har en utrolig flott by, for tida pynta i flott vinterdrakt med lys, dekorasjoner og mennesker i alle valører. Vi er en by for alle, hvor alle skal kunne finne sin plass, og hvor vi skal ha muligheter til å lykkes og ha gode liv. Vi håper at vi sammen skal klare å bygge fremover. Så har vi et kjempestort tre, og vi håper at vi sammen kan klare å telle ned så vi får tent det. Vi prøver å få 10, skal vi det? Kan jeg telle sammen med meg?